بني قانون الاستيراد اجراء دستور الست على اساس Avslutning fra gode mode der. Prøver å sette den i lengste hjørne, men der blir den redda på strekken. Det er god med beina. Det har ikke blitt satt på de store prøvene, men her da. Der kommer det. Oi, der er det mulig der. Så slår det mot Hetland. Keeper kommer ut. Og den da, den triller forbi. Det er akkurat som at Odden tror den skal gå ut, men Hetland rekker den. Banker den inn foran mål, da triller og spretter langs strekken. Se om vi kan ta en tid til på den. Til Lund. Går forbi ballen. Prøver å finne Tertland. Gjør det også. Åh, det er jo nydelig skåring. Nydelig forsøk der. Klarer ikke å sette den på. Der er Odden allerede fint. Som setter kjapt i gang. Der er Haugstad. Stavet seg jorde. Fint ut i kloss igjen. Kloss kan legge inn. Åh, gjør det farlig innlegg. Kloss plukker opp. Går den på høyre. Og der da. Den vinner Lund. Og fint hælspark fra Brochmann der. Kommer alene med keeper her, og så er det redning på strek. Triller jo den forbi. Der skal Tautland slås inn. Skusses bak i feltet. Der får Brochmann stå ganske alene. Slått fra Lund. Keeper roper. Men hun går ikke ut på den. Og så er det... Hun kommer inn. Hun er på høyestanser. Færlig skjærlig ball. Og så dømmes det straffe. Dømmes straffe der. Mot Odden. Setter den. Det gjør hun. Kalt til høyre. Keeper går riktig vei. Men kommer ikke opp på den. Skyter. Og der blåser dommeren. Der er det over. På Kringsjå. Serielederen vinner altså her. Men... Gi Lyn kredit for hederlig innsats. Hadde jo serielederen i kne her.